Som mange av dere kanskje har fått med dere, eller kanskje ingen har fått det med seg, så lanserer jeg jo My Bestie nå i dag, hvor dere ser denne videoen. Så i dag så har jeg lansert My Bestie-paletten, og jeg tenkte å vise dere da en liten look i dag, kjapt inn i denne vloggen. Starter liksom vloggen med Good Spirit, så det her er jo filmet da lørdag. Dere kommer til å få se en hel ukes vlogg fra den uka som var nå, men jeg tenkte at jeg kunne starte vloggen med lanseringsproduktet og lanseringen og sånn, siden det er det som er det store som skjer i dag for meg. Nå har jeg bare tatt på basen min, jeg har tatt på foundation, concealer og øyenbryn og alt sånt, så tenker jeg nå å gå over til facepaletten min fra Icon Beauty, of course. Jeg har ikke brukt opp den her enda, og det er den originale, altså den første jeg kjøpte. Man kan se at den er hittepan, men venninna mi har jo brukt opp to stykker snart, så jeg vet ikke helt hvordan det er mulig. Men jeg begynner med contourfargen, så bare dytter jeg det inn her hvor jeg skal ha litt skygge. Dette har det sett jeg gjort mange ganger før, så jeg gjør det her kjapt. Sånn, og så tar jeg bronzeren i midten her med min 01 kost, som er perfekt til både bronzer og blush, i min mening. Det er denne posten jeg har brukt til bronzer nå helt siden jeg lanserte, og lenge før, også jeg lanserte Icon Beauty. Da har jeg en veldig sånn settled, naturlig, fin, altså supernøytral bronzer og contour. Jeg elsker det. Altså, det blender seg så nydelig. Altså, ser dere det? Og så tar jeg en annen 01K som jeg brukte blush, og så tar jeg helt enkelt blushen min på her. Den her er superpigmentert, så be freaking careful. Og jeg plasserer det her oppe, forsiktig. Sånn. Jeg vet ikke om dere ser det på kamera, men det er veldig intenst. Eller veldig, veldig. Det er ganske intenst. Og så går jeg over til mitt første, altså eyeshadow and highlighting palett. Det er like fint hver gang jeg åpner opp. Så tar jeg Teddy, highlighterfargen, og påfører som highlighter. Og det jeg liker å gjøre da er å bare ta en setting spray. Nå bruker jeg MAC Fix Plus. Så bare sprayer jeg. Setter hudsminken, og nå kommer jo greia, for nå skal jeg jo bruke My Bestie palette, men jeg skal også, altså ja, først, slik ser My Bestie palette ut. Har dere sett noe så nydelig? Ok, jeg har snakket litt om det på Instagram, men greia med dette palettet og navnet er det at den her heter Sassy, så er det Attitude, Bossy og Queen, og det her er egentlig bare sterke navn på menn og kvinner og alt mulig rart. Det er sterke nevn. Sterke navn. Altså, jeg synes at sassy, det er liksom sånn, det er makt. Det er liksom mektige og viktige og sterke navn. Det er det jeg skal frem til. Og jeg synes også de høres veldig kule ut i øynskygger. Så alle det her er skimmerfarger. Det er et palett med kun 4 skimmerfarger. Og det her, i min mening, er en perfekt blanding av de skimmerfargene man trenger. De passer også veldig bra inn med dette palettet, som man kan blande. Hvis du har dette fra før, så kan du mikse og blande som du vil. Og dette palettet her kommer til å koste 199 kroner, så det er veldig rimelig. Dette koster jo 399, men som jeg synes er en god pris for så mange øynskygger og alt mulig, og speil og det man får. Her er det også et lite speil, 4 farger, 199 kroner. Perfekt. Ok, jeg tror jeg skal gå for litt Ladybug og bruke Queen og kanskje litt av Sassy med de mørke fargene her også. Tenker jeg bare begynner med Dare. Og så tar jeg Monkey og liksom plasserer litt mer sånn presist i globalen med samme kost. Så tar jeg bare en svær blendingkost og blender ut kantene. Jeg tenker da at jeg skal gå inn med Ladybug. Ja.
Jeg tenker liksom også å legge det på ytterkanten og på innekanten her. Så vi bare ser om det kommer til å se bra ut egentlig. Nå ser jeg litt crazy ut. Nå bare tar jeg litt av Monkey og Dare og blander de sammen. Og så bare blender jeg ut kantene med det. Og da skal jeg gå inn med Queen. Jeg vet ikke helt om det kommer til å klikke på meg nå for at jeg putter så mye rødt opp på rødt. Men jeg tar Queen, som den røde. Påfører det med min 04-kost. Så legger jeg det akkurat her. Oh my god. Jeg tar en ny, og så tar jeg litt av Bossy, Sassy og Bossy, blander de litt, og så legger jeg det litt sånn på toppen der igjen, for å liksom fremheve akkurat der hvor det sånn highlight. Oi, det bare å blende kanter som vanlig? Og det jeg tenkte å gjøre nå å legge en liner med Bare, men jeg tenkte legge den ganske feit, og smoke den skikkelig ut da. Og da bruker jeg 05-kosten min. Da skal jeg ta en bitteliten kost for å bare prøve å smoke det ut. Så tar jeg bare en sånn bitteliten kost, og så blander jeg Bare og Monkey. Smoker det under øyet. Jeg må påføre litt mer av skimmeren. Gjør en final touches med en finger. Sånn, og så tar jeg litt grann av Sassy og Boss og legger akkurat i midten. Se her! Å, herregud. Og da det som gjenstår egentlig bare mascara. Og så skal jeg påføre min egen mascara, Icon Beauty mascara. Her da dagens look. Full face, Icon Beauty. Nei, det her altså dagens look med den nye palettet. Det Icon Beauty, som my bestie. Som sagt, så koster det her 199 kroner. Det kommer til å selges på Vita, Cubus, Lyko, Icon Beauty, Cover Brands. That's it. Så da håper jeg i hvert fall at dere, kanskje noen av dere har lyst til å kjøpe det og teste det ut. Og jeg i hvert fall veldig fornøyd med det her palettet. Jeg synes det super enkelt å bare ha med seg. Det liksom fire perfekte skimmerfarger man trenger i livet sitt. Det var det jeg ville si. Det lanserer i dag, eller det har lansert. Og nei, håper dere liker det, håper dere har lyst til å prøve det. Og hvis dere liker det, så må dere huske å tagge meg i Instagram. Så tenker jeg vi bare går videre til ukesvloggen. God tirsdag, nå skal jeg kjøre til Komplett i Sandefjord for å hente overføreren fra sånn at jeg får USB, så jeg får lagt inn video og klipp og sånt på PC-en. That was what I was gonna say. Skal jeg prøve de nye skoene mine i dag? Og passer kanskje ikke helt buksa, men det må ikke. Yay! Et veldig kjedelig outfit, men jakka mi fra Jakke. Crewnecken fra Nelly, buksene fra Jaded London, og så det skoene som Jordan 1s. Sånn, da har jeg fått hentet en del pakker. Jeg tenkte å vise dere noen av dem, men det er ikke alt. Det er ikke alt som like interessant, liksom. Så her har jeg bare fått litt forskjellig fra både Goodiebox og PR-pakke, så det jo gøy. Og så det andre jeg bestilte var den her adapteren til Mac'en, så jeg får redigert. Det var derfor jeg kjørte til Sandefjord. Og nå har vi denne å åpne. Denne fra Rått og Sanselig. Jeg tror det en butikk i Larvik som har noen sjukt kule bokser. Ok, hvordan skal jeg få vise det her? Rått og Sanselig. Jeg tror jeg fikk med en sånn her strikk. Så det er jo perfekt, fordi det favorittstrikkene mine. Men det her det at det masse sånne her bokser fra Hey. Det sånne her bokser i pastellfarger, og jeg synes de ser så kule ut. Det liksom som en slags fruktkurv. Jeg bare tenkte, altså, hele looken på de her buksene så estetisk. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare elsker det. Så jeg har bestilt masse av de her buksene, som jeg skal ha forskjellige ting i, og gleder meg masse. Jeg ble veldig inspirert av en som heter Filippa, som svensk, som har både TikTok og Instagram, som har masse sånne her bokser, så yay! Så nå skal jeg bare pakke opp alle boksene jeg har, så skal jeg se da. Her for eksempel en rosa, og de her boksene veldig rimelig pris. Altså, ikke at det noe veldig bra kvalitet på de heller. Ja, jeg skal bare pakke opp alle, og så ser vi. Så har jeg bestilt de fire i den minste størrelsen. Altså, jeg har bestilt så mye av det her. Jeg vet jo egentlig ikke helt hva jeg skal ha det engang, men ja. Og så bestilte jeg en som i størrelsen medium, som denne nydelige fargen.
og en som er i large. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal ha den. Det får vi se på. Kan hende jeg skal ha den til å ha liksom, klær i eller noe. Yes, it's onsdag. Tenkte å vise dere dagens outfit. Dagens outfit. Jeg hadde tenkt meg ned på biblioteket og jobbe sammen med venninna mi Camilla. Så da tenkte jeg bare at a super opportunity to get dressed and stuff. Den svære skjorta her er fra Nelly, den hvite under. Denne vesten er fra Monkey, faktisk. Lua fra H&M. Buksene er fra Zara. Superkule bukser. Og så skoene er Jordan 1's mid. Så nå tenker jeg vi bare beiler ned på biblioen. Hello! Nå er det... Å, herregud, hvor bleik jeg er. Ikke sånn. Jeg har skrubba ansiktet i dag. Jeg pilet ansiktet, så nå er det faen ikke så mye fargen i det trynet her. Så i kveld skal jeg ta selvbruning, tenkte jeg. Sånn at jeg bare føler meg litt fresh i morgen. Det er torsdag. Klokka er nå 5:30. Jeg hadde tenkt å dra på trening i dag, men jeg har bare følt meg litt uggen i dag, så jeg tenker at hvis jeg eventuelt hadde brygget på noe, så er det faen ikke lurt å dra og smitte noen. Jeg tenker jeg blir hjemme i dag, og bare får slappe av, og så håper jeg at jeg er bedre i morgen, så jeg kanskje kan trene i morgen, men jeg har ikke feber eller noe, jeg er ikke noe sånt, jeg bare føler på meg at jeg ikke er i tip-top form, og jeg pleier å trene uansett, liksom, med mindre jeg ikke er syk da, men sånn, pleier å trene uansett, så den er litt kald på hendene og sånt, så jeg lager meg en kopp te, og så får jeg bare chille. I dag, eller i kveld. Det skal også bli deilig det også. Kanskje se på film og så bare være med meg selv. Fordi, nei, jeg vet ikke. Jeg har bare ikke lyst til å utsette noen for å bli syk. For et eller annet. Hvis det er det jeg eventuelt er. Jeg skal bruke den teen her, som jeg synes er sykt god. Den er fra Chugiti. Jeg setter så pris på at jeg liksom ikke har vært så mye forkjølet og sånt i år. Som mange av dere kanskje visste, så var jeg så sykt mye forkjølet sånn for 3 år siden, hele tiden. Sånn, hver gang jeg begynte å trene igjen, så ble jeg syk, og det var derfor jeg ikke greide å trene fast, for jeg ble syk hele tiden. Men så fant vi jo ut at jeg hadde astma, så da var det jo faen ikke så rart at jeg ble syk hver gang jeg trente. Og etter at jeg begynte på astma-medisin og liksom behandlet astmaen min og sånt, så har jeg vært så mye bedre i form at det er helt sykt, liksom. Spesielt det siste året hvor jeg liksom har fått en ekstra, sånn en sterkere astma-kul. Den som jeg tar hver kveld, så inhalator. Den har hjulpet skikkelig, så jeg er nesten aldri syk lenger. Det er kjempedigg, for jeg har sleit så sykt mye med å være syk før. Men når jeg kjenner det kommer, så er det bare å stappe i seg til. Altså, fargene er så kul. Jeg bare elsker akkurat den her. Ta screenshot nå, om dere vil ha te. Åh, det skal bli deilig å bare ta en... Altså, jeg trente jo ikke i går heller. Da var jeg jo med Camilla og Synne, som er de eneste nærkontaktene jeg har, bortsett fra mamma, pappa og hans Ivar da, som går rundt en person. Jeg er jo ikke med andre. Trening er liksom de samme på CrossFit-en hver gang, og det er ikke noe nye som jeg møter på en måte. Det er de samme. Så jeg har jo ikke hatt... Jeg er jo nesten ikke med noen mennesker, liksom. Så det var deilig. De var hjemme i Tønsberg, fordi de hadde eksamen og sånt, så... Her sitter jeg og øvd litt på biblioteket med de. Nå er det fredag, som betyr at det er helg om nå eller om noen timer. Det er vel opp til... Hva man selv tenker og kjenner. Jeg har i hvert fall sminket meg litt. Ta-da. Jeg vet ikke, jeg irriterer meg over trynet mitt og alt føles feil i dag. Spesielt håret mitt. Jeg vet ikke. Jeg bare greier ikke, det er alt for svært. Kanskje jeg burde rette litt over der nå. Men, jeg var i postkassa og hentet en pakke jeg har fått. Som jeg har bestilt selv fra Hennes & Mauritz. Pakke jeg har bestilt fra Hennes & Mauritz.
Jeg bestilte var egentlig to luer. Yndlingslua mi er fra... Altså, den svarte lua jeg alltid har på meg er fra H&M. Og jeg synes liksom at luene til H&M er veldig fine og veldig kule. Da bestilte jeg en ny i et annet stoff, som er litt kortere også, så det er mer en ordentlig beanie. Sånn. Perfekt. Dritfin. Bra lue. Og så neste så bestilte jeg meg en sånn kashmir-lue, som er hvit i one size. Jeg tenkte å finne en hvit lue, og en lue som faktisk var litt ordentlig varm. Skjønner dere hva jeg mener med at liksom, hennes og Maurits luene sitter som støpt. Liksom, de er så fine. Wow, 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 wow. Da vet dere det. Mine favorittluer er fra Hennes og Maurits. Godt tips, fordi de er billigere som bare det. Klokka er 12:30. Og det er ikke egentlig så veldig mye som skjer i dag. Jeg prøver egentlig å ta meg helg, så er det helt ærlig, men jeg skal i hvert fall til Re i kveld og spise middag der. Så det blir gøy, og så får vi egentlig bare se hva jeg skal føle. Jeg er dritvarm. Jeg vet ikke hva det er, men jeg er bare sånn irritert. Alt føles som det er sånn kort luntedag. Så det er litt dritt, for jeg føler meg støgg, og så vet jeg at når jeg kommer til å sitte og redigere på det her, så tenker jeg sånn, å herregud, jeg så bra ut. Jep, du så bra ut. Like, just own it, you know? Just be yourself, little princess. Og bare alt føles feil, er jeg bare, nei. Vet du hva? Ha det.